Ja, god dag. Ja, det en sånn arbeids vi tøyer akkurat nå, og vi er jo en slags undantagsstøve, og vi kunne ikke samles som vi pleier, og så det er sånn særstakt, vil jeg si, og sånn spesielt, og sånn utfordrende for det somme. Men jeg må si at fra Kjølvan, jeg har haft det point, vi har ikke turer, og vi har gjort ting som kanskje ikke har haft tid til å gjøre, og så gjør, ja. Annars har vi skilt en part av disse tøyene. Så snart är det. Men nu har jag alltså möter på hända och jag vill börja med att ha en båtskatteltøyn. Och det här vill jag så fegen låta vid det. Vi har också ett vers, ett kardinalvers vill jag säga, eller ett egentligen centralt vers och i ödlon bibelska sammanhangen eller kontexten. Och det är Johannes 3:16. Det är ett fantastiskt vers. Det var kallat för han lukla bibeln. Det är ett vers som kanske ombår allt ragods kan man säga i grunden. Det är spännande att läsa den bibeln och men det är allt ibland så är det Johannes 3:16 som lukar som uttrycker allt hjärtat av Gud. Vi ska läsa det verset. Johannes 3:16. Flera du kan känna det. Här ständer Tøy så elskar Gud heimen, at han gav sånn sønn inn øynbarna, for jeg kvart han utrøyre han, skal ikke fortapast, men hava evigt liv. Det er fantastisk vers, og det er et størst vers, og faktisk sier et øyla nekv, og jeg alltid vil lukke glad for det verset, og jeg tror at det er et vers som øyla nekv mennesker er glad for det. Tøy så elskar Gud. Jag har också motivet i hjärtalan så god. Alltså grunden till att Jesus står i krossen. Det är att han älskar det. Han älskar mig och han älskar öll. Tøy så älskar Gud heimen. Alltså heimen, allan heimen. Alla hjørna. Och här to inkluderar. Är inkluderar. Här öll människor inkluderar i kärlek Guds. Och tøy så älskar Gud heimen. At han gav sånn. Det er største kærløks uttrykk eller som vi kunne gjøre. Det er at vi gjør livet til bjergkonknørene, at dodja for en annan. Du kan ikke uttrykke større kærløk enn det. Det stender også i Johannes evangelium. Han er ikke større kærløk enn at han gjør livet for vinnesøgnere. Vi tar många säger så att folk har sett liv så till för bjärka och människor till dem så. Och det är en fantastisk stor handling och en edel handling och visar ett fantastiskt empati och ett väldigt hjärtligt att ha andra människor sätta allt sitt liv till för bjärka och människor. Men de råknar kanske inte att missa det själva. Eller de vånar att de överlevde i ösnen, ja. Men så miste de liv i handlingen, ja. Og det er også fantastisk. Men de miste det i bergsingen, ja. Men Jesus Kristus, han gav sitt liv for det og for meg. Og det er helt ekstremt større kærlighet. Så elsker Gud heimen at han gav sånn til en øynbarna. For jeg kvart han som tror han skal ikke fortapes, men have evigt liv. Det er det centrala, det er the main message i Bibelen. At Bibelen handlar om det. Så var han så gode, börjar i sånn vi i Edens hava, tar vi ødel, eller tar i okkara fetrar. Fotle, Adam og Eva, de får fra gode, og valgte sin egna ved, og vi viltes borster som seier, som angan hyre hever, som Isaias beskriver det. Og vi får ødel okkara egna loj, og vi får faktisk ut av en fortapingar ved. Vi gikk öll av fortapelsesvegen, og gikk faktisk bort i avgrundene. Og dette var en avgjør og et valg som menneskene tog i opphavet. Men så stender det til, tøy så elsker jeg Gud heimen. At han gav. Altså Gud elsker jeg hendene heimen som jeg, han elsker sånn hendene heimen som han har gjort, at han gav nege inn i søvna, gav nege inn i okkara fortapta verløyga, som kunne bjerga okkom, frelse okkom fra en evig fortapelse.
Og det det som dette verset sier. Så elsker jeg god heimen at han gav sånn sånn, han øynbarna, fyrir hvert han som tror han, ikke skal fortapast, men hava evet liv. Altså, fætan av god, Guds myndig av mange mennesker at god fortaper folk. At det fire at de synda i, eller at det fire av livet i et avrekkelig liv, eller elsker jeg vinner, elsker jeg. Det er ikke så et hong sammen. Heimeren som han nu ser ut, heimeren som vil bli født nå, han fortapter. At han ikke blir fortapter av noe handling. Eller noe som vi kan gå gjøre daglig. Og det er ikke et liv, det er ikke et liv, eller et livsførsla som fortaper den. To vart fortapter. Altså, eller fortapter utan en bjerging. Og det hovedspåskapen i Johannes 3:16. Og det hovedspåskapen i alle biblene. Tog så elsker god heimen at han gav sånn som han øynbarna. For hvert han som tror han skal ikke fortapast, men hava av et liv. Og jeg stender for hvert han som tror. Hvert han som tror. Og at det er tryggva et komplekst størrelse, som kanskje nok ringt av grøyna. Og bedre ord kanskje at lyta av, eller ha alida. For hvert han som lyter av Jesus, skal ikke fortapas, men ha av liv. Jeg vil lette akkurat liv iver av en annan, en bjergingarmann. En som gav sitt liv for okkon, det gjerra og fyrir okkon, og røys opp 3 av dagen, okkara vekna. Okkon til rett og skjering. Det er fantastisk, det er størst, og det er dyrabart, og det er veldigt. For hvert han som tror. Spurningen og en slukkar løt som heter, og i ötlun evangeliskon atøkon hever du sett ut alet av Jesus? Eller hva lyder du av? Hva er det du vevn? Hva er det du grunta til tilverja og til evnløyga av? Vi skulle öll ut ur det ligam, det vet vi da. Öll skulle jo ikke dodja, og vi skulle öll vekk igjen. Hva er det du sett liv av her i livet og til kommande, i avleggene? Til spørningen, og til tog vi hava slike løter. Og tog kommer vi hesson, er god til å åpenbæra seg i skriften her, åpenbæra seg hjertet for okkon, ved at senda sonen Jesus Kristus, at dodja for synder okkara. At gjøre okkara gamla liv for som hans herra, og røyse opp at det som er rettvise skapninger for gode, her som vi og i hånden rettvis. Ja, det er så fantastisk. Det er så veldigt at han finner en nødjan identitet, eller en nødjan skjoldsmynd som Jesus Kristus. Og det er min følge, og det er mitt liv i det. Jeg stander ikke for gode som jeg søker ut i det. Jeg stander for gode i Kristus og Jesus, som er fullkommen. Rettviser. Tog er rettviser. Tog Jesus Kristus er rettviser, og faktisk inni i hånden, framman for gode. Tog ser god med ikke mer som så, men han ser Jesus Kristus, det han hikker med. Det er veldig kvila, og det er veldig sæla. Så elsker jeg vinner, enda mal vi har løtene her, at hun, og i anfallene hjertens, sett ut alit av Jesus. Trust av Jesus. Og i hans, ta verset, jo bort at han skal enda ut i versen. Nå er det også om hjertsalega ikke gode, enda mal vi søvegods, enda mal vi frelse atlan gods, og vi sutja til å se at vi oppenberer av Jesus Kristus, men så leser vi det vers 16, Johannes 3:16, altså det som 18 luttle bibelna. Her stender, ikke sende god sånn sånn i heimen, for at han skal døme heimen. Men for at heimen skal være frelst vi hånden. Det tog god sende Jesus Kristus. Det var ikke for å døme til. Det var ikke for å syke til ned, eller lette til liv, eller gjøre det ofri. Nei, han god sendte sånn for å frelse det. Bjerget her ur disse fortappte støvnene og vennløse støvnene
som vi mennesker vandrar planeten jo i, utan god. Så det en fantastisk hjertelig av oss her, og det det sentrale verset i Bibelen, og det største uttrykket som vi uttrykt til hindeien ut av Golgata krosset, ta i god vuste, og i verset, hvordan jeg han elsker det. At han gav seg selv for det. Det er fantastisk. Så god elsker det, elsker jeg vinner. Han virkelig han elsker det, og han vuste vi at djeva seg selv for det. Så måtte Herren sikna hans i år til dere, og måtte god sikna til at tidlig møter det som, og sette det alle dager etter. Bergjøkken hekta løyve, som det nå ser ut. Vi sitter nå bare i som koronatøy, noen som sviker litt. Hekta løyve i grunden, så løyve vi vite om det kommende. Hvis jeg sier for her for halvån år siden at i marsmån av neste år, det var alle lufthavn og stånd der i Europa. Det er ikke trodd, ja. Jeg er helst trodd, men det er det. Så kjøtt brøyts det som heimer. Så uttrykker i som heimer. Og vi da skjer alt enn. Vi aner ikke hva henter om en mann, om et halvt år. Det er godt å kunne vite til at vi kviler i Jesus Kristus. Så, elsker jeg vinner, takk med Jesus i det, sett ut alle til han, og du skal være frelster. Nå for at enda vi at jeg får be en sangere kommer synge en sang for dere, og jeg tror en tøtjere kommer jenta, hun abbadøyt morgen, og hun doer vel å synge. Jeg får be henne komme fram bare her på en, og så får hun synge en sang for dere. Vi har ønskene som renter, men vi kan ikke hakker på i teksten og årene, så heter altså Jonna Bjørk Betesda. Velkommen. Så jeg hadde vi for bare at synge denne sangen som du vil synge. Gjør så. Anken som du, anken annar rører hjärsta som du. Jeg kan løyta alla evige tøy, men ta anken som du. Anken som du. Anken annar rører hjärsta som du. Jeg kan løyta alla evige tøy, men ta anken som du. Tøyna jeg flyter rannsel egen, og grøyen kommer fra ter. Løyande bøn får fri vid tøyn faun. Anken som du. Anken som du. Anken annar rører hjärsta som du. Jeg kan løyta alla evige tøy, men ta anken som du. Jeg kan løyta alla evige tøy, men ta anken som du. Takk for det. Det var fantastisk. Det var fantastisk. Og hadde akkurat det, anken som du. Så vi får enda løtene her av Voksheinon, av Karlsvei 6. Nå tar undertaksstavene her i koronatøynen. Så måtte jeg ha sikna til framveis, og i navnet Jesu Krist. Amen. I
Ja, hej. Vi skal ha en liten vittnesbord om en Herre og frelser Jesus Kristus. Og tar noen et ordrøysene fram. Ja, jeg kan bare vittne til at jeg ble frelst som mye er gammel. Og jeg har hørt evangeliet etter Jesus Kristus og i Sundagsskolen. Og om hetta at ein kvar må ta kan avgjø i løven. Jeg minnes da jeg var lite smadranker så før Sundagsskolen. Og da jeg så var blevet sin større, så hei jeg ikke hetta utlagt at man skulle takka for frelsene for at kunne komme til himmels. Og han sier så Jesus at øyne hver som tror skal være frelst. Og jeg takker ham for det, og så gjerne jeg har haft disse frelse vissene, og jeg har omgående i hva stod hessen, at en dag så kom jeg til himmels. Det som ikke er tås om kvalitet dette, at vi og jeg som heim, utrykka heim nå, særlig vi har mersta, så trutjar, 4 viknar, så igjen enda 20 kom til førjar. Så jeg har noen år vi har gått som jeg har haft, og kanskje også ikke nekkene tikkum. Og til har vi særlig haft glede av oss ned i Johannes evangelium kapitel 20, i 22 til 1 vers. Han en god hyren, sier Jesus, og det som jeg har haft glede av til dette, og i 20 verset, han sier han kjenner røddokkere, og da man kallar han hvor så viktig det at Jesus her for oss. Sier min, høyre rødt min, jeg kjenner han, og han fylgjer mer. Og jeg gjeve honom av et liv, han skal aldri og i allar æver fortapast. Og ongen skal røyva han ur hånd mine. Feir min som hever givet mer han større enn ødel, og ongen kan røyva nega ur hånd feirs munds. Jeg og feiren videregjort. Det så fantastisk at ongen kan røyva han ur hånd feirs munds. Og sier min høyre rødt mine. Jeg kjenner han, og han fylgjer meg, og jeg gjør honom av et liv. Hette velt Jesus, han her for oss. Det som jeg også sier om, du en som klar over av øtta og Jesus døven. Ikke øttast, men søk Herren. Man skal som tryggvande hava et bønarløy og et andaligt løy vi lesa i Bibelen. Nu tar man ikke kan komme sammen i samkomuni og kyrkjum, så man nødt til å gjøre det selv. Og du en sånn som kanskje ikke har disiplin til det, så røyne og innarbeider det her. Det det eneste som kan halda øtta og bivan og negativa tankar borster. Og Johannes evangelister, han sier også dette, og jeg skriver dette i kapitel 14, vers 22, om det om frien, han fri som heimeren vil hava. Han fast ikke heimen, han fastbærer fra Jesus. Og jeg husker jo dette, to som løyder etter frie, søk han i året gods. Og han sier dette, ja, Jesus, dette ta nega arna for at Luingarsjøen berger til honom. Han sier dette 20. verset, kapitel 14. Fri lät jeg tykkun etter, fri moin djev jeg tykkun. Ikke som heimeren djever djev jeg tykkun.
Hjertet tykkar øktest ikke, og misse ikke mot. Misse ikke mot. Til øyn, til bare øyn, som ikke at vi skulle missa møte, og som sier at vi fallne skapninger, og vi bengen, og vi øktast, og til Satan. Han ønsker at du og jeg skulle øktast og være bengen, men jeg må si som at jeg løyde meg alltid i årgods, etter frie, og vi har funnet han fri, og har vi haft den fri, og hjertet lukka så inn jeg ble frelst. Men menneska leia såleisnar at det skal alt sjálvt. Nekv innskja nekv at gjøre alt sjálve. Det innskja at vi skulle, at menneska skal kjempa sjálvt. Menneska øyelig avførst, men i himmelen klarar vi det ikke sjálv. Her må vi takka Jesus fyrir det. Og erst du tryggvande, eller erst du vantryggvande, så hever Jesus det på at han avgjør med å taka seg. Du god skapte mannatna, vi har noe fri om vilja til å taka avgjør. Du skal velja hver du vil være i anleggen. Vel du Jesus, så kommer du til himmels. Vel du ikke Jesus, så først du i anleggen som en fortapte syndare. En fortapte syndare. Han en som kommer standa til dem, sier vi god, Jesus. Jesus, han dømer ångan, sier han. Jeg dømer ångan. Det i hesnøymen. Men da vi ferdig i rom fra som løyve inn i avlagan, så har vi Jesus åtta gjøre, og han dømer öll som kommer inn i avlagan. Ta og han veri atter og hanta brøversøyna, så skal han ta og alt i steg, så skal han døma deg som ikke tog i med til rom. De skulle få så inn det. Og de som frelst, at de ikke møter honom, de kommer til himmels. Og hava bæra åkt. Og til at de hava fyrra seg i jordan. Og hava Jesus vi. Og han, færen, ser Jesus, da han ser okk. De som frelst, de var ikke dømt av samme hånd som de som ofrelst. De som ofrelst hever det dømt etter gjerningen. Men sjálft av beste gjerningen som dolka plagg for god, sier vi. Og du en ganske som ivast, så ikke at ivast. Jeg har ikke tåret at ivast, og en løte nå, sier vi til. Takk med Jesus, sier hun og takk for at han døde for det. Og det blåe som rann av Golgata. Det var for det, og det var for meg. Det skal man takka for, og så kommer Jesus inn i løpet. Vi jo førstene, og korsene kjøtt om Jesus bor på mat. Og det første korsene, her var Dorastavene smurte ved blåe, ryktene, og karmere var smurte ved blå. Og her som det var, her får han for å bo i øyeren. Så endte at øyeren, han drep det første fødda i hverjen huset. Her som blå ikke var smurt. Og det så løsner at du ikke og det et lov i himmelen, så måste du ta en avgjør. Etla for emåløgjen at sanna til at du valgte skoft. Du ingen grunn for ferden i avløgjen, og ikke har valgt rett. Du hever og måløgjen nå. Han måløgjen ikke i alle ræv. Han så langt som du lever, så du måløgjen å velge. Og så langt som Jesus ikke vet om, så du også måløgjen å velge. Men vel du ikke at gjøre nækka, det samme som å si nei.
Da du vil vreka Jesus, Jesus nøyme, så kommer han heller ikke å kjennes vi til i avlagan. Og det stender at de som ikke frelst, ikke har tidsi med honom, de vil kasta borster og et evigt fortabelse sammen vi djevelen og hansara ønglo. Djevelen gjør det opprøster i himmelen, og han ble kastet ut og en stor ønglaskare sammen vi honom. Og tar vera her i fortabelse. Her verterer og råkna til tøy, men God har gjørst det således at han som ofrelster, han får sama vi tøymo og i avløka. Og så det vi tar, hev du tidsi med dråna, gjerda i kvöld, det er sånn utrykka heime, og vi helt sikkert helt nær vi Jesu atkomme, og det som jeg også om, ikke øktast, trygg Herre av Herren Jesus, og så skal du være frelster, sier. Sier noen takk, og etter blåa, som rann av Golgata krosset, det er han øysene for te. Det som vi færre minnast, at han døye av Golgata, lenga frutja det, og han røys opp at du fyrsta påska det, ur grøven vært hevn, da hei han sikra deg han, fire te og fire med. Jeg bare vil innskja for det her, at du hever et evet liv i himmelen, tog det er ikke godt. Det som er interessant at lesa kvöld til en sanger i Belgien Jakob, nummer 836, og det trykker Jesu ørmon. Jeg skal bare lesa 17 vers, anna vers. Trykker Jesu ørmon, frugjur fra tungus sorg, tærande strøy og stora noa mer oi utvi borg. Ivi og rastla svinna, grøtt vera djup og svar, best negrar fløyre rønter, best nøkur fløyre tar, trykker Jesu ørmon, frugjur fra tungus sorg, tærande strøy og stora noa mer oi utvi borg. Hette det som Jesus bojer her i kvöld. Og jeg kan vittna til at øynafjær så kommer han atter. Jeg har prøvet Jesus i nekvar, og jeg vet at han er vimmar. Han er veri vimmar. Lika som Samuel sier, så sier han at hiertil hever Herren hjalt, og veri vi, da han var i Israels lojar for Israel, og filisteren var etter om. Og trygg var Herren Jesus Kristus, du skal alltid være frelst. Amen. Vi krosset tøyen av Jesus, jeg finner tryggan stand, som klettur mykjel skuggar han, at brent og torska land, at elvsøtt ui øyemørsk, at vetla torron vel, ui strøyen ein kvöldar vi krossen finne en. Og tredje sæle kjøldur, og skuile rønt og sørt. Herra tog seg og karløygur, kvørst øron hava møtt. Ta
Jakob sa ui dreimen så uppfyllt fra krossen til himmels upp ein stige røstur og hinum egen krossen, men krossen skugga ui. Sådde øyna myrska grøv som gapar djup og vui, men brøtur ut ein faunur a herra krossen her hangur han som frelste meg fra deia evium. Ja, herra krossens træje, vi undran sutje han henga slepna bløande som døye fire be og ta vi tar hjärsta mot kan sanna under tvei og god tun karløyge og mun synd og nei. Vi krossen tun av Jesus kvuldar stavur mun tan sol og løykar hjärsta mot øyna av sjøn tun. Oi morin, men Herre tu erst okno skattur mun vann han og skammen mun høyur krossur tun. Gåan det. Jeg eitt Olanta Norðbúð og jeg glad for henda møguleikan at kunna vittna for tykkun at jeg frelst. Jeg ble frelst da jeg var 22 år gammel løsjas repta. Nå byrja jeg ved å synja sangen ved krossen tøyen av Jesus. Hese sangren er nekka helt særligt at tøya for meg. Tøya hjelte meg å sutja hvordan dyra bær jeg i herranon og hvordan dorskjøpt jeg i hånden. Vi leser i Isaias 3 om hin lojande Messias. Vi leser om hvordan Jesus skulle være ved Herren, og hvordan han skulle bedre okkara sjuker, okkara pyner, om hvordan han var særter for brot okkara, hvordan straffen var løgt av han. Alt dette ville han gjøre, så vi skulle ha fri, og hvordan vi skulle være grøtt i hans sær. Vi leser også om hvordan ytla han var ved Herren, og hvordan han bærte stiller. Vi leser i vers 8 og 9 såleis. Vi trondjing og døme var han tidsen bort. Men hver av døven hans har hugsa i til, at da han var rykter bort og landet tørra som liva, var til for brot folksmunns, plava rundt i han. Det var vilje herrans at såre han. Da jeg leser dette, kan jeg ikke lade være ved å hugsa om hvordan Jesus har haft det, da han var i Getsemane i Urstagar, og bedt til færen hans i himmel. Ikke lengt æren hei han, hans høyneste kvöldmåltøyna sammen med lærersvøynen. Vi leser i Lukas 22, 19 og 20, at hetta lika mot som vi givet for tykkun. Og så tok han kærlikken og sier, hese kærlikker i nødje sattmannen og blå munnen, som vil uthelter for tykkun.
Ta Jesus i Getsemane urstagarden og byr til fægisjøen i himmelen, verir han så bengen og kjemur i deia engest og svarten som blåstråpar. Vi leser i Lukas 22:42 at Jesus sier, «Fægir, hei tu vilja tidsi henta kærlik fra meg, tu vil ikkje vilje moin, men tuin.» Jesus visste at han skulle fullføre verset fyrir okk, at han måtte teka dom av okkara av seg, tog han øynaste utvever til okkon atter samfunnet ved god. Vi leser i Lukas 23 ta Jesus hekka krossen hon, og ta hinket 2 rånsmenn ved syne av honom. Han øyne vil de ikke ha ved Jesus å gjøre, og spotta Jesus og sier, «Erst du ikke Kristus, frelst til sjølvan og okkon.» Hin rånsmæren dodde jeg suttja at han av røkten hekker av krossen hon, men at Jesus ikke skrøft hei gjørst. Han sier ved Jesus, «Herre, minst til moin, ta du kjemur og rujtje til innom.» Og Jesus svarer i honom, «Sannelig, sannelig, jeg sier til deg, og i det skal du være vindmer i paradis.» Og i sangen som vi byrjar vi at syndja, stendur så løs. Og hina megin krossen, men krossen skugga ui, suttje øyna djupa grøv som gapar djupa vui. Men brøttur ut ein faunar av herra krossen hon, her hongur han som frelste meg fra deia evion. Vi krossen tuin av Jesus kvuldarstavur muin, tans heul og luka hjärsta mot øyna asjam tuin. Oi høymurin best herre tu, erst okn og skattur muin, muin vann han og skommen og muin høyur krosser tuin. Jeg kan vittna at ha luive vi herranon alt verst. Jeg har finnst en kvuldarsted som bare han kan djeva, og hesa kvuld innskjer han av et ødskoloja. Han gav sin øynbarna son, så at åndsje skal fortjapast, men jeg har evigt liv. Og han har lova at inntil han kommer atter og henta okkur heim til søyn, så skal han ongantur færa fra okkur. Så det onker som lustar i det, og ikkje over Jesus som frelsara, så byr jeg til å venda til hans nu, og ikkje boja. Tui ein dag og sånt. Vi vet ikkje dagen, etla tøyman, ta han kjemer. Vi øya bare løtna nu. Vi hesson innskje ødlom, ane gledelig og sykna var postur. Takk for.